Nå er det blitt i dag blitt tatt i tiltale mot tidligere skriveminister Svein Ludvigsen. Aller først, hva er din kommentar til akkurat dette? Nei, det er jo en alvorlig, det er en alvorlig siktelse. Den skal behandles i retten, men den er alvorlig, ikke minst for de som da er offre for, eller for handlinger. For meg er det viktig å si at nå skal dette behandles i retten, og da må man ta de forbeholdene som det er rundt det. Men det er klart, jeg ser på det som en alvorlig sak. Du satt i regjering med han, og du kjenner han. Hvordan er det å få en sånn beskjed? Altså, jeg kjenner jo Svein som en god kollega og som en hyggelig fyr. Dette er en side av Svein som jeg da ikke kjenner noe til. Og det er en alvorlig sak. Nå tenker jeg at hovedfokuset må jo være på at dette skal domstolene behandle, og at de som har opplevd overgrep, også får den rette respekten man har i løpet av denne prosessen. Han var jo en profilert høyremann. Hvordan håndterer partiet dette som har skjedd? Ja, altså, dette er jo utifra siktelsen skjedd etter at han har hatt noen, etter at alle verv i Høyre er avsluttet, og hvor han har vært i en fylkesmanns jobb for staten. Men det er klart, vi synes jo dette er en trist sak, og det er en alvorlig sak. Og håndteringen i partiet vil jo være at det blir informert om saken internt. Da er det VG. Et av overgrepet skal ha skjedd på sykehuset i Tromsø. Hvordan kan noe sånt skje der? Jeg kan ikke kommentere noen deler av en sånn siktelse. Det er domstolen som skal ta stilling til skyldspørsmålet og de faktiske forholdene. Det eneste jeg kan si er at jeg synes at dette er en alvorlig sak. Det er en sterk siktelse. Hvor lenge har du personlig kjent til anklagene mot Ludvigsen? Jeg har jo ikke kjent til detaljene i anklagene, men jeg har jo visst fra saken begynte at denne dreide seg om Svein Ludvigsen. Han har sittet i et ekspertutvalg også for din regjering, og dere også har sittet i regjeringen sammen. Hvordan er denne saken for deg og Høyre? Det er jo en trist og alvorlig sak. Det er det. Og så tenker jeg at det er ikke viktigst å ha fokus hverken på mine følelser eller på regjeringens eller Høyre sine. Dette er en så alvorlig sak at først og fremst bør man ha fokus på at det er en domstol som skal avgjøre, men her er noen som har opplevd overgrep hvis dette viser seg å riktig, og da er det de som man må ha fokuset på.